hvis vi gir to sekunder. Vil vi vurdere med å vente til? Yikes. Her satt vi da. Her satt vi. Ja. Ja, vi må det. Yes. God morgen, Isak. Det er dagen derpå. Av den lengste turen på hele reisen vår, kjøreturen. Vi kjørte i... Jeg tror vi kjørte i hvert fall sånn 16 timer, tror jeg. Jeg tror det var for vår del, var det 20 timer. Ja. Det var jeg synes. Og så brukte vi kanskje 4 timer på å komme oss hit. Vi var på veien 19 timer. Ok, 19 timer. Wow! Fjell og sånn, ass. Ja. Linus, hvor er vi nå? Nå er vi mellom Bergen og Voss, ja. På Dale. Tar en liten... pitstopp. Ja, fyller tanken. En time igjen nå, det er jo ingenting. Nei. Etter gårsdagens charades. Hei, Åsne! Nei! Ikke på rumpa! Oh, baby girl, baby mama, baby ho. Yeah. Drum solo now. Trick as fuck.